du jo den ene, tror jeg, for veldig mange barn. Hva nøklen, hva som så spesielt med deg? Dette noe andre også kan gjøre? Ja, det jo akkurat det som viktig å huske på, at det handler ikke om å være noe annet enn det du men å kanskje bli litt bevisst da, på at det bor en enorm kraft i en relasjon. Og det jo den ene relasjonen det snakk om her. Det være seg en lærer, en helsesøster, en venn, forelder til en kjæreste, en nabo, som rett og slett bare ser den øynene og viser at den bryr seg og liker deg, og gjør helt ordinære ting med deg som man gjør med alle andre. Hva er det vi alle kan gjøre egentlig for at norske barn som sliter kan ha det bedre? Da tror jeg det hele dreier seg om å komme litt nærmere hverandre, og tørre å ta seg tid til å gå inn i en relasjon, ta ett skritt inn i relasjonen. Nå går jo samfunnet i et kjempetempo om dagen, og jeg tror at hvis folk stikker fingeren litt i jorda og tar seg litt mer tid til sine egne barn, og ikke minst barna rundt egne barn, venner, åpner sine hjem og tillater seg å bli kjent med flere, da tror jeg du får et veldig godt resultat for barn i Norge. Er det sånn at du skal prate med da barn fra etter at du kom hjem fra jobben fra 5 til 8 hver dag? Er det liksom en sånn ekstra arbeid du ser for deg? En sånn dugnad som folk må gjøre, eller hva det snakk om? Ja, det er jo en dugnad, men alle vet jo at når man først i gang med en dugnad, så ser man jo hvor fantastisk deilig det å komme seg ut og bli kjent med folk og tilbringe tid med folk som du bor i umiddelbar nærhet med. Så jeg tror at voksendugnaden til å tørre å bli litt kjent med flere enn egne barn, det tror jeg er et veldig viktig prosjekt.